Dag Kristoffer Engan, det blir 4-2 over Bryne I serieavslutningen. Godt fornøyd? Ja, vi må være veldig fornøyd med det. Vi bestemte oss på forhånd at vi skulle forsøke å få en fin avslutning på sesongen. Og det ble jo 4-2, det jeg godt fornøyd. En sjansefattig første omgangen om ett mål, 1-0 til pause. Hva som blir sagt I garderoba for en målrik andre omgang? Nei, vi skal jo gjøre mye av det samme. Vi får litt motvinn I andre omgangen, men stå opp litt. Det gir ikke veldig gode resultater I starten her, men vi hever oss. Får noen sjanser, setter vi mål og vinner kampen 4-2. Og du setter to mål. Første omgangens eneste på et vanvittig langskudd. Kan du beskrive skuddet og situasjonen der? Ja, jeg får jo ballen ut på kanten her og drar meg inn. Så ser jeg at det ikke noen I feltet, men så ser jeg keeperen stå litt langt inne der. Så da det bare å prøve å dra til, og det lykkes jeg med. Altså. Det artig. Og så satt du et mål I andre omgangen nå, som blir da matchvinner. Litt annen scoring. Litt annen scoring. Bryter vel ballen, Bendik som bryter, og så går jeg nå I rommet der. Har mye rom, så han spiller meg for første gang I år, og da sitter han. Ja, du kommer alene med keeperen der, og da, den kontrollert. Den kontrollert, men den på den, så litt heldig, men den går inn. Det det viktigste. Hvilke av de to målene du mest fornøyd med? Første. Ja, definitivt. Ikke så rart det kanskje. En fin serieavslutning, og I kveld så blir det en liten fest for så. Blir vel noe fest, men kanskje litt saft og litt brus og kake kanskje, vi får se. Saft? Ja, du får se. Sesongen under ett. Nardo kjempet helt opp I toppen I vår, og så dabbet litt av til sommeren. Så har det kommet seg mot slutten igjen. Ja da, det gjorde det. Vi har overbevist alle som dømte oss nord og ned, så det det morsomt for oss. Vi vet vi kan, og vi har en veldig god gruppe her, så vi vet hva vi kan, ja, som sagt, og vi fornøyd. Veldig fornøyd. Og din egen prestasjon I dag, to mål og en av banens beste? Nei, det mange som gode I dag, så det vil jeg ikke si, men når vi gjør en så god kamp, så det artig å være god sammen med alle. Det det. Men du fornøyd med din egen prestasjon I dag? Absolutt, det jeg. Hvis du ser sesongen under ett for din del, hva vil du si da? Nei, godt fornøyd egentlig. Slet litt med skader midtveis, men funnet meg litt rett I det, og kanskje funnet en posisjon som passer meg litt. Så det godt fornøyd. Så det lover godt for neste år? Absolutt, det det. Tusen takk, og så lykke til videre neste sesong. Tusen takk for det.